Det var kun en dommer som ga under 7. Ellers så var det ganske så solid 35,4. Lander den på til slutt, Sverige. Men dommerne dømmer jo ganske likt, da, for den som ga 6,9 nå, ga også 7 til russerne. Altså, sånn, de har jo ikke avviket så mye fra... Nei. For det er ofte sånn, hvis du har lagt deg på et tall, og hvis du ligger veldig forskjellig fra de andre dommerne, så kan ikke du korrigere deg inn i de neste. Da må du fortsette på det nivået du har lagt deg på. Mm. Her er det også de norske jentene i aksjon fra venstre. Ingrid Skodvin Mjåtvedt, Marte Skodvin Mjåtvedt i midten, som vi allerede har sett har tatt et gull. Og så er det Ida Engelberg til høyre. Ja, og Ida har kommet inn litt som en reserve. Det norske laget har vunnet både eller 2016 i EM på juniorsiden og 2016 på kadett-EM. Andreplass i 2017, men da har de hatt med seg en Annie Skåthun som dessverre skadet seg for 2 uker siden. Så har Ida kommet inn og gjør det veldig bra, synes jeg. Hva synes du om, eller hva er det vi ser her, Kristina? Ser det bra ut? Ja. Det er ikke mye å trekke det for foreløpig. Det er sterkt og synkront. Ja, det blir spennende. Det blir veldig spennende. Dette her. På matta ved siden her også, så har Hans-André Skåthun gjennomført en solid singelkata. Han også får applaus fra publikum, men det også velfortjent at disse tre jentene får. Der kommer også resultatene. Ja, det ser bra ut. Ja, det starter veldig bra. 7,2, 7,3. Og så er det en ny 7,3. Ja, de tar den. De har den. 7,1. 7,1 der også. Bare å fortsette på den. 7,3. Det ser veldig bra ut. Avslutter med 7,2. 36,1 for de norske jentene som utklasser konkurrentene og tar gull. Ja, det er litt utklassing. Det er... 0,7 ned til svenskene, så ja, det er bra. Fantastisk levert. Og da er lov å juble litt selvfølgelig. Det er sterkt, og disse jentene, de har absolutt levert varene så langt. Vi fortsetter etter hvert med lagfinalen i Team Kata for damer. Så er det bare å henge med videre.